Strøm til lamper, komfyrer og brødristere. Rent vann i springen. Renovasjonsbilen som henter avfallet til sortering. Det bare er der når du trenger det. Men det kommer ikke av seg selv. Bak viktige tjenester som gjør hverdagen lettere for folk, finner du medlemsbedriftene i KS Bedrift. Strøm, vann, gjenvinning, havn, rehabilitering, brannvesen, krisesentre eller andre virksomheter under vår paraply. Vi skal drive sunn forretningsvirksomhet og samtidig sørge for at grunnleggende samfunnsoppgaver ivaretas. Dag etter dag, år etter år. For disse virksomhetene er KS Bedrift en arbeidsgiverorganisasjon. Vi forhandler frem avtaler, støtter og gir gode råd, slik at medlemsbedriftene kan være ryddige og reale arbeidsgivere for sine ansatte. De nasjonale beslutningene fattes oftest i Oslo. Derfor er KS Bedrift en ambassade i hovedstaden for virksomheter som fatter sine beslutninger lokalt. Mange viktige beslutninger treffes også i Brussel, og derfor holder vi også blikket på den europeiske hovedstaden. Vi er talerøret for våre medlemmer, slik at verdiskapning og samfunnsutvikling lokalt går hånd i hånd. Samfunnet utvikler seg, og våre bedrifter må utvikle seg med det. Vi er nødt til å være flinkere i morgen enn vi var i går. Derfor jakter vi alltid på de løsningene som gjør oss bedre. Det er viktig når KS Bedrift og våre medlemmer skal fortsette å ta ansvar for folks hverdag, der folk bor. Det er et oppdrag vi er stolte over å utføre.